några minuter. Ja, jag tänkte att jag visar på en länk här.
Vi ankommer. Thank you.
Vil gjerne minne om vår meny kafévogn som dere finner I mellom vogn 445 og 446 som midt I toget. Fra vår meny kafévogn så selger vi diverse kioskvarer. Vi har mineralvann, vi selger kaffe og te, varm sjokolade, vi har noen av dagens aviser. Vi har noe annet lesestoff, vi har kaker, frukt, vi selger sandwicher, vi har pølse, panini, kalsoner og vi har noen enkle middagsretter. Det også øl og vinservering og med ny kafévogn altså, som befinner seg mellom vogn 445 og 446. Og som dere sikkert har lagt merke til så har vi også med et TV-team fra NRK som skal filme litt angående Bergensbanens 100-årsjubileum. Programmet som blir filmet herifra vil bli sendt natten mellom 27. til 28. november.
Vi ankommer Haugastøl station om 5-6 minutter. We will arrive at Haugastøl station in 5-6 minutes. Vi kjører.
Vi kjører inn til Geilo stasjon. We are now approaching Geilo station. Thank you.
Vi kjører inn til Ål stasjon. We are now approaching Ål station. Vi kjører inn til Gol stasjon. We are now approaching Gol station.
at Nesbyen station in 5 to 6 minutes. Vi kjører inn til Nesbyen stasjon. We are now approaching Nesbyen station.
kjører inn til Flå stasjon. We are now approaching Flå station. Thank you.
Vi ankommer Hønefoss station om 5-6 minuter. We will arrive at Hønefoss station in 5-6 minutes. Vi kjører inn til Hønefoss stasjon. We are now approaching Hønefoss station.
Vi ankommer Vikersund station om 5 to 6 minutes. We will arrive at Vikersund station in 5 to 6 minutes. Vi kjører inn til Vikersund stasjon. We are now approaching Vikersund station. Vi ankommer Oksund station om 5 to 6 minutes. We will arrive at Oksund station in 5 to 6 minutes. Det är det där som är
Vi kjører inn til Oksund stasjon. We are now approaching Oksund station. Da kjører vi straks inn til Drammen, og her i Drammen stasjon så vil du få togbytte for reisende til Kongsberg og reisende til Sørlandsbanen Kristiansand og Stavanger. We are now arriving Drammen. In Drammen you can change the train to Kongsberg and Sørlandsline, Kristiansand and Stavanger.
Og her I Drammen så får vi avstigning på høyre side. Platform to the right in Drammen. Ja, det ser ut som vi får en liten stopp her utenfor Asker stasjon. Vi ber dere holde utgangsdørene lukket. Det ingen avstigning under oppholdet. We get a short stop before we come to Asker station. Please hold the exit door closed. Thank you. Første stasjon Asker. Det Asker. Det Asker. Plattform avstigning blir på venstre side. The first station is Asker. Exit to the left.
toget nærmer seg Oslo-området, og første stasjon blir Lysaker. Det Lysaker, og vi får plattformavstilling venstre side. The first station is Lysaker, exit to the left. Så mellom Lysaker og Oslo så har ikke dette toget noen ordinær stopp. Det Lysaker første, venstre side. Ja, I dag så blir det en sporforandring her på Lysaker. Vi får plattform avstilling på høyre side. Lysaker, høyre side. Lysaker station, platform on your right hand side. Exit to the right.
ser ut som vi får kjøre inn til Oslo sentralstasjon, og Oslo S blir altså togets endestasjon. Og på grunn av disse signalproblemene som vi nå hadde mellom Nationaltheatret og Oslo S, så jo toget dessverre blitt 10 minutter forsinket. The last station, Oslo Central Station, exit to the left.